Zulufadder støtter mange av elevene på skolen her. Og de gjør det kjempebra. Så det betyr at de også kan ta høyere utdannelse, hvilket også betyr at de kan få gode jobber. Men altså, uten faddere, bedrifter og støttespillere, ville dette ikke vært mulig. Så tusen, tusen takk til alle dere for at vi kan gjøre dette i arbeidet. Hvis du har fulgt med på oppdateringene denne uken og synes at arbeidet vårt er fint og det ser spennende ut, så kanskje du har lyst til å bli en del av Zulufadder-familien. Du kan uansett sjekke oss ut på www.zulufadder.no.